Velkommen tilbake til Intility Arena. Sånn ønsker Vålerenga-fansen bataljonen velkommen hit. To stykker som har kommet seg på tvers over banen og nappet et banner fra dem. Og så fikk det opp på sin tribune, dramatisk. Og brandskattein Vito Wormgård. Absolutt, han var inne der og gjorde en jobb for å... Ja, det jo da brandbanneret som brandbanner som de gjør all før kampen her, dette da.